President, til foregående taler vil jeg bemerke at det er ganske interessant at en representant for Arbeiderpartiet mener at vi skal vurdere i fullt alvor bussing av skolebarn i Oslo. Det betyr at de rødgrønne partiene da må være innbyrdes uenige, fordi jeg var langt på vei fornøyd med statsrådens gode svar. Man kunne nok beklage at det ikke hver enkelt bydel en gjennomsnittsbydel, og at det ikke variasjoner i byen. Men statsråden var jo også klar over at, og uttrykte her i salen, at man ikke kan vedta mangfold. Hun, og da vil jeg sitere, sa også at det var ikke mulig og ikke ønskelig å bruke slike virkemidler. Så hvis jeg da har misforstått forrige taler, så vil jeg gjerne bli rettesatt, men dette fremstår altså som Arbeiderpartiet veldig uenig om virkemidlene. Jeg synes Stortinget kan være ganske fornøyd med sin hovedstad og være litt stolt av den, for den får til utrolig gode resultater, ikke minst innenfor det som noe av politikkens viktigste oppgave, å sørge for at vi har en god skole. Det betyr ikke at det ikke utfordringer, men kartleggingen av Oslo-skolen har også vist, at de områdene som har et stort innslag av minoritetsspråklige, de skårer over gjennomsnittet for landet. Og Oslo som helhet har landets beste skole. Man kan nok si at man fra tidligere bærer en arv om en klassedelt by. Da var det jo bare synd at man ikke brukte de gyldne sosialdemokratiske årene på 60-tallet med å tilby variert boligbebyggelse, men la ensidig vekt på et høyt antall boliger som skulle bygges per år, og som skulle være veldig rimelige, og som da i ettertiden sett også ble for små, slik at når folk da fikk bedre råd, så flyttet de vestover eller ut av kommunen. Det har også da vært en diskusjon i bystyret i mange år om man har kompensert for sosialistisk byplanlegging ved å sørge for at det blitt mer blandet bebyggelse i nye områder. Et annet viktig forhold det at vi også har et arbeidsmarked som fungerer, og det også svært viktig for byene våre at vi ikke får en stor underklasse av mennesker uten fast tilknytning til arbeidsmarkedet. Bolig, arbeid, det også viktige integrasjonsfaktorer, ikke bare for innvandrerbefolkningen, men også for nordmenn som faller utenfor. Det må også være vårt perspektiv. Når det da gjelder skolens bidrag til å gi sosial mobilitet, så har det jo lenge vært en diskusjon. Det bra at de rødgrønne har kommet etter og kjent at skolen ikke bare skal være et sted å være, men også et sted å lære. Nettopp leke- og væreskolen fremfor kunnskapsskolen var jo nettopp en skole som innbød til å fastholde sosiale forskjeller, og hvor egentlig bare var de som skadelidende ved en dårlig offentlig skole, jo de som da kommer fra ikke skolemotiverte hjem. Og det har også en innvandringspolitisk komponent. Så når man da løfter nivået for skoletilbudet i en by, så løfter man også integreringen og de som da skal inn i samfunnet. Og så ser vi også at det en del utfordringer. Innvandrerjentene gjør det bedre enn innvandrerguttene, så det en del kunnskap man må ta med seg videre og rette inn spesielle tiltak i forhold til. Og så har man også benyttet virkemidler som SV og Arbeiderpartiet heller ikke ønsker, nemlig lønnsdifferensiering, hvor man altså har gitt lærere lønnspålegg for å være i områder med utfordringer når det gjelder minoritetselever, og det har også gitt store resultater når man har sett på de objektive kunnskapsprøvene. Så lønnsdifferensiering også et viktig virkemiddel. Og så har jeg også lyst til avslutningsvis å peke på at det lenge har vært en diskusjon i Oslo om det skulle være mulig å søke seg til hvilken skole man ville ut fra karakteroppnåelser. Altså det frie skolevalg når det gjelder videregående skoler har også vært med på å fremme sosial mobilitet, slik at
hele byen har vært et skoleinntaksområde for elevene i videregående skole.